Overspeed. Thank you.
ikke. På topp. Ja, ja, nei, det bruker ikke noe. Men det formasjonen som blir med disse her, eller? Vi har jo snakket om at vi må opp sammen. Ja, det var flere lander og lander. Nå synes jeg det greit å stå på halen, for jeg synes den litt, den propellen her, ja.